Med aurautbygginga på Nordmøre på slutten av 1940-tallet starta det mange historikere har kalla den kraftsosialistiske epoken i norsk historie. Nå skulle en bygge landet opp att etter krigen, og en av hjørnesteinene i dette byggverket skulle være utnytting av vannkrafta til tungindustri. Så da Stortinget i 1947 sa ja til aurautbygginga, var det for å skaffe kraft til folk i Møre og Romsdal og Trøndelag, men særlig var tanken at den ville ha kraft til ny industri i regionen for å sikre sysselsettinga. En satsa derfor på et kraftverk som kunne gi stabil kraftlevering til et smelteverk for aluminium på Sunndalsøra. Et smelteverk som ble satt i drift i 1954, året etter at første steg i aurautbygginga var ferdig. Kraftverket utnytter i hovedsak fallet fra Aursjøen i Lesja kommune, vest på Dovreplatået, som ligger vel 800 meter over havet, og ned mot Sunndalsøra. Opprinnelig renn Aura gjennom Eikesdalen til Eikesdalsvatnet, men nå ble vatnet ført i tunnel og rør ned til Sunndalsøra, lenger nordøst. På slutten av 40-tallet, da Aura-kraftverket ble bygd, fikk en gjennomføre slike overføringer uten store protester og motstand. Noe helt annet ble det da en vel 20 år senere ville bygge ut den berømte Mardalsfossen i samme område. Aura-utbygginga var en stor utbygging for si tid. Hoveddammen i enden av Aursjøen er en fyllingsdam, mest 1000 meter lang og 40 meter høy. Noe større hadde en knapt sett i de norske høgfjell. Her ble båret bortimot 30 km tunnel. Den lengste var 16 km lang fra inntaket ved Holbuvatnet ned mot kraftstasjonen 300 meter inn i fjellet ved Sunndalsøra. Ned mot selve skovelhjula går vattnet i to stupbratte rør som har en stigningsgrad på 45 grader, brattere enn det bratteste partiet i Holmenkollen. Og medan unnanrennet i Holmenkollbakken bare er vel 100 meter langt, så er disse røra hver vel 1100 meter lange. Aura-kraftverket har to kraftstasjoner. Aura, som sto ferdig i 1953, ligger i to 80 og 70 meter lange fjellhaller, hver 18 meter høye og 16-17 meter breie. Her står 7 turbiner, med en effekt på 290 megawatt. I Osbu kraftstasjon, som ble satt i drift i 1956, og som ligger inne på fjellet, er det én turbin med en effekt på 20 megawatt. Og til sammen har Aura-kraftverket en midlere årsproduksjon på vel 1,7 terawatt-timer, som tilsvarer forbruket i Trondheim by.